Kaffe, kaffe, kaffe. Kaffe må jeg ha. Ja. Koffein. Ja, ah, det digg. Det jævlig digg. Ja. Nei, jeg vet ikke om du så den der videoen med Andrew Tate når han gikk fram og tilbake og røyka sigar. Jo, jeg har sett mange av han. Ja, når han, nå nylig. Åja, nei, det har jeg ikke sett. Nei. Ja, fordi han har en sånn fysikk som sånn, det vanskelig å sette fingeren på. Det ser ut som han legger på seg veldig sånn strategiske steder, legger på seg mye fett på kassa. Ja. Og så, sånn, så han ser jævlig tank ut. Jeg tror ikke han har, jeg tror ikke han liksom så, har liksom under 10% egentlig, men han legger på seg jævlig bra steder da. Ja. Har han tatt fettsuging eller noe da? For, det kan hende. Dame vil jo legge på seg fett på ræva. Det jo liksom ja. Sånn... veldig nice liksom. Ja. De det, gjør det, det jo det de gjør. Så, ja. Får fett på så det veldig, veldig mye å si hvor man legger på seg fett da, for det mange som har en veldig bra genetikk der, inntrykk av. Ja, ja. Ja det og så det litt med hormoner å gjøre, vet jeg. Sånn ja. Insulin og kortisol og østrogen og sånn. Så damer har jo mye østrogen da, og da det ofte at de har liksom rumpelår, hofter og sånn. Og så ser du de som har mye kortisol, det et sånn stresshormon, så de som drikker veldig mye kaffe og veldig mye stresset og sover dårlig og sånn, de kan også være veldig lean, men de kan ha den lille magen. Og der ofte kortisol høyt sånn stressnivå. Så da de som kan være lean, og så har de den magen, og så det fordi de veldig mye stresset. Og så sånn insulinsensitivitet og sånn, da det rundt low handle og sånn, da det de aller fleste, det der de slipper senest da. Men jeg, det litt sånn hormoner i det også. Men jeg har sett boys som har, hva heter det, når du har sånn pupp, bitch tits, gynekobasti. Ja, det østrogen. Ja, gyno, det østrogen. Bitch tits. Bitch tits. Ja, men det er østrogen, og det kan jo gutter få gjennom puberteten og sånn, så jo fra testosteron til østrogen. Gyno, nei, det seriøst? Gyno? Jo, jo. Får de feil hormoner? Ja, men ofte da. Så kan det noen bli krenket av det, men det ofte overvekt da. Du ser kanskje kids som mye overvekt og har mye overflødig fett, ja, så blir det ofte, legger det så ofte der da. Da det ikke østrogen. Jo, det fortsatt østrogen, men østrogen trives best når du må ha mye fett på kroppen. Oh, ja. For å si det sånn da. Fordi, så, hvordan kan du få mer testosteron da? Ja, det aktivitet, lav fettprosent, styrketrening, spise bra med kjøtt og sånne ting. Ha sex uten å komme, hørte jeg også på Huberman. Ja. Ha mye sex, ikke runke så mye. Ja, ja. Han var en bokser, jeg tror det var Mike Tyson. Nei, det var en bokser, men 6 uker før kamp, så var det ikke noe kjølbeflekking, ikke noe sex eller noe, for da 6 uker før, så var han i full... Byggetesto. Ja. Så det faktisk noe med det no-fap-greiene, da. Ja, ja. Shit, så når du egentlig løper ut med blue balls, da det bare en testobombe, da. Da det testobombe. Da de skal liksom, ja. Le, eller edge den der testo-utløsningen. Så alle som trener på Haralds gym og sånn, er sånne der edge-lords. Edge-lords, han er sprengt og du bare sprengt kåk og edger som faen. Og så har jeg hørt at konkurranse i Huberman podcast, da, hvis du, når du konkurrerer, ja. Det også er veldig sånn. Ja, det er det, for det er liksom mental greie også, da, at du er liksom menn og maskulin og ta ansvar og tøff og sånne ting der også. Og det kan faktisk øke testosteronet. Ja, det kan det. Men mye er jo genetisk også selvfølgelig fra foreldre og sånn, men det mindre og mindre testosteron i samfunnet nå. For mange år siden så var det mye mer, og mye kommer av maten de spiser. Og faktisk også at det dårligere kosthold, spiser mindre kjøtt, egg og sånne ting, og mer sånn prosessert mat og sukker da. Og det sukker baller også, dårlig for testosteron da. Ja, så det baller jo på seg overvekt, og så er folk generelt i mindre aktivitet da enn før. Hva er det du spiser mye sukker om dagen? Jeg spiser ikke sukker. Ikke det hele tatt? Karbohydrat, nei. Jeg spiser karbohydrater, men ikke sukker, raffinert sukker. Men er det den der båsen som tenker at alt med ultraprosessert og sånn, det er verdens verste ting? Ja, det jo noen som ekstremister i alt, men det lov å kose seg. Det lov å kose seg med Oscar sjokobolle. Det det. Men spiser du 10 om dagen, så ikke det bra. Men nei, spiser du en til kaffen en fredag og lørdag, så alt med måte, ja. Vil jeg si. Ja, jeg er enig. Jeg får... for du har jo du spiser ikke proteinbar, hører du da? Ikke nå er jeg på sånn type shred eller diet. Men når jeg for eksempel skal legge på meg sånn, så er det mer, da er det McDonald's og sånne ting, for da trenger jeg ekstra kalorier. Men fordi du har gått ned fama, når har du begynt å shredden? Ja, 1. februar. Og da veide du 0,135 tonn. Så 135 da veide jeg på største. Å oh, fy. Og da har jeg gått ned, jeg laget en Instagram-post på det, sånn der før- og etterbilde. Som da gikk jeg ned 20 kilo. For nå var det 114. Ja, 114. Så det er, men det er mye væske i starten. Ja. Det er det.
Og at man går nesten en kilo eller to med væske. Ja, noen. Første uka så ofte er det mye vomfyll, si at du har spist mye mat da. Ja. Så det magen nå veldig oppblåst og full, så det vomfyll og væske i starten da. Og så kommer fettforbrenning etter hvert. Så når jeg har gått ned, for jeg begynte å skjedde forrige uke, så har jeg gått en kilo. Ja. Oskar tror ikke på det da. Nei, men jeg har feiling. Han veier seg midt på dagen. Det kan være, jeg veier meg om morgenen før jeg drikker noen ting. Du tror fortsatt ikke på det. Du kommer jo hit, og så står det sånn, nå veier jeg 89,7, yes! Ja, så har du spist lunsj og tatt drikkvann. Du må jo veie deg hver morgen med kontinuitet. Jeg gjør det. Du har begynt med det nå? Ja, jeg gjør det. Det er bra, Snorre, det er riktig. Jeg gjør det. Det er riktig, det er. Ja, jeg gjør det. Startsvekta di på 90,5 var jo midt på dagen etter å ha spist, da. Nei, det var etter at jeg drikket en kaffekopp. Det var klokka var 9:30 eller noe. Ok, ja, men da er det greit. Ja, ja, ja. Det er ikke så ille som du tror, altså. Ja, men okay. det er jo god form jeg vet hva jeg driver med, ser du. Ja, Snorre er peilig, ja. Ja, men jeg er spent på å se. Når du har snakket om skjøddestrategien din, hvordan er det den egentlig er? Det er bare å gå med... Det er bare, jeg spiser to måltider om dagen. 500 kalorier og 1000 kalorier. Ja. Hvis, jeg gjør det, hvis jeg gjør det hardt, da. Du faster, da? Ja, faster. 16-8 eller noe sånt, typ? Nei, ja, det ikke så jævla ny egentlig. Jeg prøver å vente så lenge som mulig med første måltid. Okay, ja. Og så bare tar jeg det andre når jeg føler for det. Nice. Det er dumt, ass. Du lå på 3,500 når du skulle gå ned. Jeg gikk ned på 3,500 kalorier, så gikk jeg ned i vekt. Jeg gikk ned jeg på 3,000 kalorier, så gikk jeg ned 2,5 kilo på 4 dager. På 3000 kalorier, men det sånn, jeg aktivitet, jeg trener hardt og gjør cardio og sånne ting. Ja. Så mye muskelmasse og sånne ting, sitter du bare på ræva på sofaen, så hadde jeg ikke trengt det, men jeg gikk ned såpass mye. For hvordan går du frem da? Går du masse skritt? Er det cardioen, eller går du stairmaster? Nei, det er stairmaster. Det? Eller sykler, spinningsykler hjemme. Det har jeg litt sånn hypotese som jeg aldri gått ut med, men at... det er nesten bare pene jenter som bruker de Stairmasters, fordi de... Det er for å vise ræva si og sparke seg bak og sånt. Stairmaster. Åh, det er de der... Ja, det er de der maskinene, ja. Fordi de skjønner at, at det er den mest effektive cardioen for å samtidig bygge rumpe. Ja. Vi har noe å lære der. og bodybuildere, da. Ja. Det sant, det. Fordi, Stairmaster den hardeste cardio-maskinen, da. For hva brenner du i time på da? Skal jeg kjøre hardt en time, kan du brenne 1000 kalorier på det. I hvert fall jeg med min vekt og sånn, da. Det er mye, så jeg kan brenne over 1000 kalorier på det. Hva? På en time? På en time, ja. På Stairmaster. Er ikke det jævlig sykt, da? Jo. Det er sykt. Da er det tungt, da, er det ikke det? Da går jeg fort. Fordi jeg har hørt at, eller sånn jeg ser på måte, cardio, er den beste cardioen for å shredde og sånt, er den som... Er den som ikke sliter deg ut og ikke gjør at du får en stor appetitt etterpå da. Ja, det er jo sånn, minst mulig belastende er egentlig den beste kardioen, så egentlig bra kardio er å gå 20 000 skritt om dagen. Ja, det... da sliter du ikke på slitasje på ledd og går ikke utover styrketrening eller sånne ting også da. Men også at du ikke blir sliten etterpå, og det kan du bli hvis du kjører Stairmaster, sånn høyintervaller og sånn da. Ja. Da kan man bli ganske sliten etterpå. For det å sitte på sykkelen sånn som jeg gjør, og bare helt rolig å sykle, det også er veldig nice, bare sånn... Fettforbrenning, ja. Serie, liksom. Så, men hva er det du, hvordan er liksom treningssplitten din når du, ja nå egentlig? Push på legs. Er det, ja? Push på legs, hvile, push på legs, hvile. Er ikke det den klassiske gymbro-splitten? Men det funker da. Det er, du har legs inn i bildet der også, ja. Ja, legs. Ja. Skal vise beina. Bare push-pull, ja. Ja. Bra legs. Push-pull, ja. Push-pull. Det blir fort push når det er legs også. Ja. Så det er push-pull-pull. Push-pull-pull. Nei, ja. Ja. Skipper legge det, ja. Skipper legge det. Det går ikke, nå er shortsesongen snart her også. Ja, 5 sekunder inn i legge det, så ser du bare benker. Benker, ja. Fy faen. Og hva når du spiser, da, hva er det du spiser? Liksom, lever du bare på kylling og ris og broccoli? Cottage cheese har jeg begynt mer med. Og så spiser jeg kylling, laks. Digge laks. Ja. Omega 3. Ris, havregryn, proteinpulver. Kylling. Basic. Men for de som vil begynne å trene, liksom, hva er det de skal liksom starte? Hva er liksom grunngreiene de bare må vite om kosthold? Holde det enklest mulig. Det er veldig fort gjort i sosiale medier og sånn. Så er det liksom, det er 100 forskjellige tips. Alle sier mye forskjellig. Så bare treningsglede, ha det gøy og gjøre det simpelt og høre på en person. Det er veldig fort gjort. Kommer de på gymmen nå, så er det mye... Masse tips som florerer. Ja, så basic frivekter, markløft, knebøy, benkpress, det er en fin start å lære seg de grunnleggende øvelsene. Baseøvelser, liksom? Ja, lære seg det, før man går til maskinen, synes jeg da. Hvor er det du har lært deg det du kan da? Det jeg kan? Ja. Jeg må lære å feile litt, rett og slett selv, altså. Og har lært av andre også. Men det å, når du kommer inn og begynner å trene, er vel det å
bulk i starten er vel det beste. Ja, det kommer litt an på hvor du er da. Er du, har du 30 kilo for mye fett på kroppen og sånn, så, så må du, kroppen er alltid best, responderer best med noe mer litt lean da, og bygger muskler. Så hvis man er litt sånn skinny fett da, så blir skinny først kanskje da, og så prøver du å bygge muskler etter det. Hvis du er skinny fett og, og bulker da, så er det fortsatt bare å bli mer fett. Men, men det, det kommer opp på hva man ønsker og sånt da. Ja. Ja, det sant, ass. Ja. Men, fader, dette kan jeg ikke... Men sånn testosteronnivåer og sånn, er det... For jeg, hvor mye liksom... For jeg har tenkt på det nå, nå har jeg vel hatt sånn 8, 9, kanskje 10 måneder da, hvor jeg har fått inn 3-4-5 styrkeøkter i uka, og spist liksom som regel minimum 150-160 gram proteiner. Ja. Og liksom fokusert på søvn og sånn over tid da, selvfølgelig så har det jo blitt alkohol her og der, og så har man det dårligere. Generelt så lever du en bra livsstil da. Ja, generelt så har det egentlig vært veldig bra, og, derfor, og jeg har sett ganske bra progresjon. Jeg tror jeg har gått opp, jeg var så lean som det er nå på 78 kilo cirka, nå er jeg 81-82. Så det er jo sånn 2-3 kilo muskler da på 10 måneder eller noe. Ja, det er bra. Men, ikke bola det? Nei, ikke, ikke bola, for det er det jeg hadde tenkt å spørre om hvis jeg hadde... Den perioden bolet meg, hvor, hvor mange kilo muskler tror du hadde gått opp? Ja, i hvert fall dobbelt, dobbelt, tror jeg. Du tror det? Ja. Oh, for det, for det er ofte sånn, nå skal ikke jeg glorifisere eller noe som helst, da, men de sier jo da, første kuren er jo alltid den beste. At liksom, når man er, man får det skikkelig opptøyen, og, og kroppen responderer jo veldig bra første gang. Så, for at man har noe som heter reseptorer, det vil si mottakere da, på cellere, eller på celler, så de blir mer sånn nedgradet etter hvert. Det er som den første kaffekoppen din, så blir du veldig, veldig hyper, ikke sant? Eller monster eller energidrikk og sånn, så blir jo kroppen sånn etter hvert vant med det. Og det samme er jo med testosteron og sånne ting, og derfor det er mange som bare tar mer og mer og mer, og så blir det mer og mer bivirkninger. Så, men du hadde i hvert fall gått opp sikkert det dobbelte. Så, da, da ser for å være ærlig, jeg er ikke noe sånn bullshit eller logisere. I volym eller liksom styrke? Begge. Begge deler? Ja. Å fy, i helvete, da, da hadde jeg sett som jeg hadde løftet i 5 år da. Ja, ja. Ja, det er, jeg skjønner at folk blir fristende for folk, men det er sannheten. Jeg kan ikke si her og si at du ikke får resultater. Det, det, det er derfor folk bruker det. Ja, ja, ja. Å, fy, er, det mange, er det mange som boler? Jeg har noen sånn statistikk, jeg vet, man vet jo aldri liksom, hva folk gjør hjemme på privaten på gutterommet, og det er nesten ingen som er ærlig om det og sånn, men vet, det var noen statistikk, jeg husker ikke, men det er en del også. Og det er ofte, det er alt fra... De fleste er faktisk ikke sånne bodybuildere eller sånne ting. Mange er bare sånne der 40 år gammel snekker, en som skal bli god på birkebeinerittet, en finanselite som sliter litt med morabrød og ikke har det og trenger litt ekstra testosteron. De fleste er der. Ja, fordi det er sånn som Joe Rogan snakker om, det å injekte testosteron og sånn når du er 35-40. Det kan ha mye positive fordeler. Testosteron begynner å dippe, og det kan jeg faktisk skjønne jævla godt, ass. Ja. Og da er det liksom sånn, da, men da tar man det via lege og sånne ting. Ja, gjør det ordentlig. Ja, ja. Da får du liksom ordentlig vare, og så får man sjekka det. Og det, det er egentlig, ja, hvis du, man, i stedet for å si at en 50 år gammel mann, da han har slapp, dårlig livskvalitet og sånne ting, og så drar han til legen, og så skriver ut Viagra, antidepressiva og sånne ting. Men kanskje det 50-åringen trenger var litt testosteron. Men testosteron, det er litt sånn stigmatisert og sånn dømmende da. Ja. Så da, kanskje han selvmedisinerer seg. Han kjøper av en dealer på gata da, og så er han plutselig kriminell. Ja. Så det er liksom det å få de sånn kontrollerte former der, men... Men det blir bedre på da, leger og samfunnet, og de skjønner at testosteron, det er ikke dop, det er et kjønnshormon. Vi burde egentlig kanskje legalisert testosteron, da. Ja, det, men husk, da vil ikke store legemiddelindustrien tjene penger på det. Sånn rekreasjonelt testosteron? Ja, men så har du jo det i forhold til idrett og sånn, da, at du skal stille på like linje og sånn. Ja. Men jeg tror faktisk det er en vanlig hypotese. Jeg tror det er enklere for, hvis du er jente og har lyst til å bli gutt, at du kan få testosteron, at du er liksom, jente til gutt, så får du testosteron, kontra hvis du er en mann, og har lite, og vil fortsatt være mann, så får du lite testosteron. Ja, vil bli mer mann da. Så tror jeg det er vanskeligere i forhold til sånn der system i Norge med, og sånne ting, kontra hvis du er jente og vil bli gutt da. Ja, for, men det er noe jeg faktisk, nå har ikke jeg lest meg på en måte så mye research på da, men jeg har hørt Joe Rogan også snakker varmt om det hvis det gjøres under kontrollerte former, og liksom du har gjort ordentlig research da. Kontrollerte former og vanlige doser og sånn som erstatning. Men er det ikke sykt mye bivirkninger rundt det her? Ja, det er jo dose og mengde og dosering på det. Ja, jeg synes jeg hører så mye trøbbel rundt det. Ja, men du får små baller og sånn. Ja, nei, ja, nei, men det kommer opp på hvor mye man tar. Hjertetrøbbel da. Det kommer opp på, og genetisk. Har ikke du,
Du har ligget på sykehuset, du. Ja, mange nå. Ganger. Ja, ja. Ja, nå nylig, ja. Nå nylig, du dreit jævlig mye blod og cellegift og faenskap. Å fy faen, gjorde du det? Cellegift. Ja. Det på grunn av, jeg har ikke kreft. Mange som tror det. Jeg har ikke kreft, men jeg har sånn autoimmun reaksjon, så reumatisme da. Hva vil du si? Kroppen celler angriper seg selv. Så det som skjedde med magen da, var at jeg har mye betennelser i tarmen. Ja. Dret jeg masse blod, så besvimte jeg. Å, herre, på grunn av blodtap? Ja, blodtap besvimte, fikk veldig lav blodprosent, så passet jeg ut. Og det var på grunn av at jeg fikk mye sår og sånn i magen. Men det en sånn autoimmun sykdom, Crohns sykdom eller ulcerøs kolitt som regel. Det farlig? Er det farlig, ja? Jeg ikke livsfarlig, men det ikke sånn at du dør av det når du får det, liksom. Så, så fordelsesystemet vanskelig? Ja, kroppen takket i seg mat, og du bare driter, da. Så, akkurat som folk med cøliaki som spiser gluten. Ikke sant? Så da men da det vanskelig å skjøde da, egentlig. Da, derfor har jeg vært så ufrivillig, så har jeg gått ned 20 kilo. Ja, det har jeg jo på en måte fastet, og har ikke kunnet spist og sånne ting. Så det jo ikke optimalt, da. Det ikke det. Det ikke vanskelig å køtte flere kilo i uka. Ikke har noe appetitt eller noe som helst, så ikke klarer å spise, så er det veldig... Men det ikke en sunn og bra måte å gjøre det på, da. Men for min del så ble det sånn. Men det bra du kom deg, og du gud nå, liksom? Ja, det gud. Fy faen, ok, men det bra. Ordner seg for snille gutter. Men det jo veldig, veldig mye snakk om kalorier og inntak av mat, og at folk også tolker det helt feil, at de tar det til seg og får spiseforstyrrelser og masse trøbbel ut der. Hva tenker du om det, liksom? Men sånn er det da. Er det noe som trigger deg på nettet, så bare scroll videre. Er det, det er man selv, og så man selv også bestemmer hva man ser, og man bestemmer også hva man putter i munnen. Mm. Det ingen som, Oscar spurte meg om jeg har lyst til å teste sjokoladebollen hans for penger og sånt, men jeg var på diet. Jeg takket nei. Jeg takket for tilbudet. Så det kommer fristelse hele veien. Det plakater på McDonald's og Burger King for burger og is og sånn, og det betyr ikke at jeg må kjøpe det. Jeg har muligheten til å kjøpe det hvis jeg vil. Hvis jeg vil bruke penger, hvis jeg vil spise det, så kan jeg kjøpe det. Ja. Hvis ikke, så er det helt opp til meg. Og sånn er det med sosiale medier også. Hvis man skjermer, det barn og sånn. Ja, det foreldrene, de har jo en oppdragelse. De kan ikke gi, her telefon, her TikTok. Klar deg selv. Hvis jeg hadde hatt en kid og sånn, så ville jeg... Ja, da skal det gå oppdragelse. Ja, ja. Så det er å bli kildekritisk. Være kildekritisk og sånne ting. Så du mener vi må tåle det der kalorier inn, kalorier ut, kjøre og... Jeg skjønner ikke at folk blir noe krenka eller noe sånn trigget av det. Jeg klarer, det så fjernt for meg. Det så fjernt, jeg kan ikke relatere helt. Om Oscar sier at han spiser 2000 kalorier om dagen, så ja, da gjør han det. Det hans kropp, det hans, men det... Jeg trenger mer, vi har forskjellige. Så du mener folk har blitt litt hårsåret på det da? Ja, ja, sånn er det. Du tåler egentlig ikke en dritt lenger? Nei. Nei. Men det, for det liksom, uansett hva det snakk om det kalorier, om det trening, eller om det noe jobb, eller hva enn det da, så det jo alltid folk som tar det til det ekstreme. Ja. Spiser for mye, eller spiser for lite, eller trener for mye, eller trener for lite, eller drikker for mye, eller drikker for lite, eller... Ja, så det blir jo alltid være på en måte... Ja. Men vi legger ut og vi oss selv. Så liksom når for eksempel jeg, hvis jeg deler treningstips eller kostholdtips, så det liksom tilpasset meg. Så det bør ikke være tilpasset andre. Ja, så mye sånt her da. Ja, for det er sant. Altså. I stedet for å bare skjerme alle mot liksom informasjonen, så burde man heller bare trene, lære folk at du må faen meg styre litt i denne verden her selv. Ja, det ikke, man har ikke godt av å sy puter inn og armer på folk hele tiden heller. Nei. Gjorde ikke det før i tiden heller. Nei, så skal man kanskje prøve å gjøre det mest nå som TikTok og informasjonen er mye mer tilgjengelig enn noensinne, liksom. Ikke sant? Det, Men har ikke folk noe å legge ut etter hvert, da? Hvis de ikke skal legge ut, så må passe på ikke bli krenket av... Alt av alle. Har ikke innholdsskapere, har ikke Oscar eller jeg eller noe å legge ut da. Hvis vi skal tenke på det, så vær og kjøl og legge ut det. Så det er ikke vondt ment. Det er ikke vondt ment å si at man spiser 3000 kalorier. Det er ikke mer. Og så kan folk tenke at nå skader jeg noen andre ved å se det. Ja, jeg er enig at det er litt absurd altså. Ja, egentlig. Veldig absurd. Ja. Så sagt, hvis det noe som har spiseforstyrrelser og sånn, så ikke se den videoen eller noe sånt heller da. Ja. Ja, det er jo liksom hvis det trigger deg, sånn som jeg kan ikke ha... Hadde jeg handlet en masse fra jeg påskeegg som hadde ligget foran meg til enhver tid, ja, da hadde jeg overspist meg på det. Jeg hadde spist godt hele tiden. Så da må jeg unngå å ha det der. Er det sånn med Hansa har teltser også? Nei, for meg så er det ikke det, men for andre så er det sikkert at de kunne ikke hatt et tårn med...
med hans hardkjølser, for da hadde de gått og drikt. Vi gjorde en liten bomskjøp. Ja, bomskjøp og bomskjøp da. Men det har ikke gått så mange av dem. Men det jo sånn da, hadde det vært en ordentlig alkoholiker her, så hadde jo ikke han klart å ha det foran. Han klarer ikke å styre seg. Nei. Følelse. Det avhengighet og sånne ting. Så da må man bare unngå å se på det. Men nå det jo nærmere seg sommeren. Etter påske så det jo mange som begynner shredding season. Ikke sant? Så noen liksom tips der, om det måltider eller generelle tips, eller... Enkleste tipset, det å bare skaffe seg rutiner. Si, og starte i små. Si at du drikker brus, spiser småspiser eller sånne ting. Prøv å kutte ut det. Det vanskelig liksom, å snu 180 grader, så ta det litt steg for steg og skaffe gode rutiner. Så det sånn basic, sånn tren og være kaloriunderskudd og sånne ting. Men få gode rutiner og gode vaner. Kan være med å starte hver dag med å gå en tur. Kan være med å kutte ut og spise sjokolade. Starte i det enkle. Men det brus ille? Pepsi Max liksom. Sånn jeg drikker ikke all jeg drikker aldri det altså men det mye det det sukkerfri? Ja, Pepsi Max ja, sukkerfri. Nei, jeg tror ikke det så ille det altså. For det et veldig enkelt tiltak. Jeg går fra sukkerbrus til sukkerfri. Ja, ikke sant, der har du det. Eller som du sier da gå tur for det har jeg fått inn og da, liksom bare gå fra hjemmefra til gymmen hver morgen og så så gå hjem, så gå til kontoret og så bang da har jeg 9000 skritt. Bare klokka 10 om morgenen, liksom. Det bare tenker ikke engang, det bare går. Få gode rutiner og gode vaner, og starte der. Så... 10.000 skritt om dagen gjør mye, vet du. Ja, og da går man litt på jobb, og litt etter jobb, og så smekk, så har du 20.000, uten å egentlig ha tenkt på at du skal bevege deg så mye. Ja. I tillegg til at du har en styrkeøkt, og så hvis man faster i tillegg da, så det jo nesten effortless, da. Ja. Gå en tur, så får du frisk luft, og du kan tenke litt, og høre på musikk og podder. Og... Bra for mental helse. Ja, 100%. Og ja, sånn som han der Huberman snakker om da, får litt sollys i starten av dagen. Og, ja, bra D-vitaminer, ja. Bra for døgnrytme og søvn og sånne ting. Ja, herregud, så, ja, for det har jeg tenkt veldig på gjennom mine... Jeg har jo hatt veldig mye forskjellige dietter, da, og for å touche litt med det du var inne på, at man ser masse og skal teste ut alle mulige ting. Ja. Jeg fastet jo hver mandag før, og det fucker jeg litt opp med rutiner, for da har du en dag i uka som annerledes, og så må man gjøre opp litt for det på tirsdagen, og så altså, blir det helt ærlig fucket, og så har du lite energi da, når du faster gjennom hele dagen, og så videre og så videre. Så, men det å bare... ha en ting du gjør hver dag da. Da blir det da vender kroppen seg til det, og så får du mer energi gjennom dagen og på en måte og så vær litt tålmodig. Det ikke sånn at du går ned. Gi det litt tid, gi det noen uker så ser du. Ikke gi det to dager og så gi opp. Det ofte må ha litt disiplin nå. Ja. Kommer ikke vei ut med bare motivasjon, det disiplin og dedikasjon man kommer lengst med. Men man får resultatet ganske kjapt egentlig da. Ja, hvis du ikke forventer å få det på dagen, men du får det etter 3-4 uker. Det en feil veldig mange gjør, altså om de går ned synssykt fort, og så går den fort opp igjen. Da sprekker for at de sulter seg hjert og sånne ting, så går de dritmye ned på 10 kilo, eller på 10 uker for eksempel, og så om 10 uker etterpå, så det rett opp igjen. Ja. Så det bedre å ta en litt sånn slow and steady approach til det da. Gående litt etter litt. Hvis ikke er noe spesiell fotoshoot eller noe sånn, bryllup eller noe, du må være til den datoen da, mens vi bare skal være sånn livsstil og sånn fin i en form og sånn, så er det. Ta og bruke litt god tid og sånt. Derfor har ikke jeg lyst til å bulke egentlig, for jeg testet det litt sånn halvveis for noen år siden. Og da det sånn, det å vite at jeg må gå ned 8 kilo, for det har gått opp, det et helvete. Altså. Det det. For det jo mye enklere å... Sånn som du har nå, nå har du faen meg gått ned 20 kilo. Ja. Skal du bulke opp 20 kilo nå, så da det faen meg nesten... Man føler man har kastet bort tida, så, eller liksom den innsatsen som man har lagt ned for å gå ned da. Ja. Og så bare går det opp igjen, så tenker jeg, man angrer som regel på det altså. Så da det heller bedre å ta det liksom slow and steady, og så klare å holde seg der. Ja, for du tenker det nå fremover at du holder deg lean. Skal jeg holde meg lean, du må føle seg bedre og sånne ting også. Jeg tror det sunnere for kroppen å være... Mye... I stedet for å bære på, det kan gå utover knær og slitage og sånne ledd, og du får litt høyere blodtrykk. Ja, for når du faen sveier 130 kilo da. Det tærer på kroppen. Du ser ikke noen 80, det ikke mange 80-åringer som veier 150 kilo. Det er noe med det, å tenke litt sånn lenger enn det nesa rekker også. Det er ikke mange 80-åringer på gamle hjem som veier 100 som er tunge da, for å si det sånn. Hvor lenge kunne du holdt det gående hvis du bare gønna på med steroider til du liksom... Dabba, eller i 80-årsalderen? Nei, kanskje 50-60, men det genetisk, jeg vet ikke. Og du lever til du blir 50-60? Ja. Oh, ja. Det tror jeg, det jo mange som gjør det. Så, ja. Se på
Jeg mener ikke at det, jeg mener ikke at det var lenge altså. Nei, nei, men det. Arnold, det jo mange 70, og som oppe I 70 år og sånn, og som friske og, Men det doser og dosering og ta pauser og sånt fra det Tror du Arnold fortsatt går på steroider? Jeg tror han får det av lege Og det for helse og velvære og sånne ting Han, Sylvester Stallone, Rambo, ble jo tatt på flyplass med veksthormoner og sånn nå, men det gikk fint, for da hadde dere sett på det av lege. Da veksthormoner? Veksthormoner, ja. Fikk det av lege. Så da det på en måte, ja. Men det velvære, og han har sikkert veldig godt av det. Ja, og, sånn ja, for det jo, kroppen produserer jo ikke alt sammen når man blir så gammel, da det jo noe som svikter. Og da, men jeg tenkte også på sånn, jeg vet ikke om du har hørt om det, men faen om jeg har hørt du snakket om det. Stamceller også. Ja. Og at folk stikker til... Dubai og sånne ting. Ja, og ja. For at det liksom også sånn her nesten... Svindyrt. Anti-aging. Ja. Så det, jeg tror det kommer til å komme flere sånne, ok, så det litt testosteron, litt stamceller, litt bam, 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 så kan man plutselig leve til man 170 her ute da. Ja, jeg tror det skjer, ja. 100%. Jeg tror du kan bli så stygg gammel, altså. Ja. Ja det gjelder å få utrykker. Barn nå, var det ikke du som sa det? Jo, jo. 30s. Det nå, det liksom, vi kommer til å bli så gamle at det nå vi må få barn før det blir basically ulovlig å få barn, tror jeg. Flere to? Ja, jeg tror det. Jeg tror de setter begrensning på sånne ting etter hvert, hvis folk lever dritlenge. Nei, det ikke det I Kina? Eller, I Kina hadde de ettbarnspolitikk, det var jo helt høl I huet da. Nå er jo befolkningsveksten der jo negativ som faen. Ja, det er det, ja. Flere hundre millioner kommer til å miste. Men hvis vi må få masse barn nå, så det jo bra vi har høy test da. Da det bare å hoppe på testen, da kan du ikke gjøre annet nå. Bare dunke løs på kvinnfolka. Fly rundt der som en 120 år gammel. Og kåter enn en 14-åring liksom. Du tenåring på nytt, liksom. Ja, ja, ja. Åh. Fy faen, nei, men ja, det ser jeg for meg, hvis man på testet, hvor kåt man blir. Man blir jo bli så jævlig. Man blir veldig kåt, man gjør det. Så, husker jeg var på, i 10. klasse og sånn, så jeg gledet meg til å komme hjem og kjølbeflekke meg. Jeg var så full av test. Kjølbeflekke? Full av testosteron og sånn, så det var puberteten og... Det jo sånn det ja. Hæ? Det jo sånn det ja. Man det bare går I huet hele tiden. Dagens høydepunkt når du har en runke. Ai, ai, ai. Det litt sykt da. Ja. Men det bare... kjemiske prosesser I kroppen liksom. Man kan liksom ikke noe for det vi bare wire og sånn ja. Det bare reproduksjon liksom man bare satt det sjukt altså men du har ikke vurdert å begynne å konkurrere I kvinnesport da bli kalve identifisere meg som jente og så sette OL-rekorder og nei heldigvis ikke det lov nei men jeg så det var en fyr var det I England også som satte masse syke rekorder ja I styrkeløft var tidligere mann ja han identifiserte seg som kvinne men ja. Det jo en bola svær jævlig. Ja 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 det uferdig så til det grader så det også det var en fyr som var satt inne I fengsel for å være voldtekt og rett og slett bare en farlig fyr da ja. Og så identifiserte han seg som kvinne Og så ble han satt inn I et kvinnefengsel En gammel voldtektsmann Han har hacket systemet liksom sant. Han satt der, de har tatt han ut nå da ut, Men han satt der liksom ja, De måtte endre loven på grunn av han Han finessa systemet rett og slett ja. Men jo faen, jeg har hatt lyst til å spørre ham Fordi jeg har vært innom en del treningsprogrammer også opp igjennom ja. Og det jeg har finnet ut nå da Eller ja, jeg har en liten hypotes på at det liksom, må være blant de mest optimale måtene å gjøre det på Ja Og det å bare ødelegge seg på baseøvelser, sånn som for eksempel, nå tar jeg 8 set på pull-ups I forskjellige varianter. Da. Yes, ja, så forskjellige først, grep. Så oppvarming I et grep, og så for eksempel vekta pull-ups med 3 set med et annet grep, og så chin-ups 3 set etterpå. Baseøvelser helt konge, da. Bare ødelegge seg på det, det må være på en måte... The way to go liksom Og så man heller fatigt som faen resten av økta da Ja, starte med det en sånn grei Sånn tommelfingerregel og sånn og Det for å bygge bra fundament og bli sterk og sånn overall Så det helt klart den beste Det veldig old school Men det funker som bare det Det er old school Det old school 70-tal og 80-tal og sånn bodybuilding Så startet du alltid med kjøtt og potetøvelsen Kallet jeg da liksom mest basic sånn. Skulle trene bein så var det først knebøy Og så var det Skulle trene bryst så var det benkpress Og sånne ting Og det er helt ved det også Ja for det jo samme ja, benkpress ja, Skråbenk jeg har mest Bare 8 set der også ja. Og ja, bare ødelegger meg egentlig der Ja så tar du litt sånn isolering Eller pektek eller sånn etterpå Ja det funker som bare det Hva tenker du om teorien at man liksom skal I baseøvelser da Benk og sånne ting At man tar 5x5
For å bygge styrke, og så kan du trene med, altså, så du kan løfte mer og få større volym. Ja, det funker det. Det er noen, det er så mye forskjellig, så... Ja, ja. Hva er det som funker for deg, liksom? Det er, du må prøve å feile litt selv, men... Ja. Det viktigste er å trene. Trene hardt. Hvor lenge var øktene dine nå, når du trener? Time, fra time til time eller annen. Ja, det er såpass, ja. Ja, gjør det. Og da det på Haralds. Vi, det på Haralds. Vi skal jo ta, prøve oss på nøkte uka, vi. Vi skal ta nøkta, Oskar. I baris der. I baris. På Haralds med Edge, gutta. Ja, ja, ja. Vi kan jo ta økt først, og så et ordentlig gainsmåltid etterpå. Det kan vi sikkert få til. Få gjøre oss fortjente, men ha nøkt først, og så fyller vi på. Det bra ut. Pre-workout da, har du gjort noe av det? Ja, jeg bruker det. Jeg er sponset da, Tommy Nutrition og sånn, så jeg bruker det. Jeg får litt ekstra pump, men jeg ikke sånn super, jeg drikker ikke så mye koffein, og så jeg litt sånn, så jeg tar som veldig stimfly da. Jeg trodde pre-workout var bullshit, ja. Det kvikter opp litt før trening, men det viktigste er jo at du er motivert selv til å trene, og at du har kosthold og sånt på plass. Det er jo kosttilskudd til kosten. Ja. Så har du ikke det mest basic, sånn, så er det begrenset hva du får ut av det, og har du ikke verdens av rå heller. Har du ikke råd til kjøtt eller mat og sånne ting, så ikke bruk penger på pre-workout. Så det er liksom tillegg til da. Men for min del så gir det en liten ekstra boost og sånn. Fordi jeg har fått ordentlig dilla på de der nede på sats, så er det sånne pre-workout shots. Ja. Fordi jeg har egentlig bestemt meg sånn, ok, jeg skal ikke ha pre-workout, jeg drikker så mye kaffe. Jeg kan liksom ikke kjøre på med det også. Nei. Men så har jeg begynt med en, og nå er jeg faen meg i gang med to. Så to shots der med... Men kroppen vender seg til det, og hvis du er oppe i tre og fire og sånn, kanskje du får søvnproblemer eller sånne ting, så da kanskje du trenger pauser fra det. Og så kan du ta en igjen. Ja, altså det er sant, ja. Og når du kjenner det der beta-alanin, er det ikke det? Ja, prikker ut i det og sånn, ja. Klør seg jo faen meg på seg sår her ute, hvis når man kjører på med det der shots er hardt, altså. Men man flyr jo i pull-ups. Man gjør det, man får den ekstra boosten. Man gjør det. Men hvis ikke, så får du en placebo-effekt, kanskje bare. Det er nok det det er. Så det at du liksom bare drikker det, og så tror du det blir sånn, og så tror du på det selv også. Men jeg synes det er noe med det der mindset da, for nå har jeg en kompis jeg trener med da. Når man tar liksom det pre-workout-greiene, da er det sånn, å fy faen, ja. Ja, da kommer man en sånn her testo-boble, føler jeg. Ja, ja, ja. Og det er liksom noe med det. Det er nesten like gøy som selve treningen. Det der miljøet rundt det der, ja. Når man er i den der, fy faen. Ja, ja. Det er faen meg gøy, ass. Det er det. Man kommer ordentlig inn i det. I hvert fall noe med shredding, og da er det jo mange som... Det blir sånn felles mål, da. Ja, ja. Så, men du kjenner vel på det med Haralds gym der, kan jeg tenke meg. Det er jo gutta og... Ja, det er adrenalin og sånn, det er det. Og der er det jo jævlig bra miljø. Alle er jo superdedikert. Alle er dedikert og venner og pusher hverandre til å bli bedre versjon av seg selv. Altså, hvis man trenger en spot i benkpress, eller, så er det bare å gå bort til en random fire og bare spotte eller pushe til litt ekstra rep. Så det er ikke noe sånn som på andre treningssenter, så ser de litt rart på deg, kanskje, og så, men det er veldig sammensatt og godt miljø da. Det er gutta som kan trene, liksom. Gutta som kan trene. De vet å trene. Det er damer der også. Masse damer. Damer som kan trene også. Fitnessdamer. De Er det sånn diggedamer, eller er det sånn der... Nei, det er diggedamer. Det er ikke rånerdamer? Nei. Rånerdamer, ja, kan det være noen rånerdamer som jeg digger om? men det er hvertfall fine spreke damer, da. Se på noen sånne anleggsarbeiderdamer der? Nei. Nei, det er ordentlige damer. Ja, ikke ordentlige damer, det er ikke sånn jeg mener om, men sånn jordedamer. Hva som ikke får snakke? Jordedamer, ja, liksom? Ja, nei. Ja, ok. Ja. Ikke noe, det er ikke noe riktig eller galt med damer, altså. Det er bare bra det. Ja, vi elsker damer. Ja. Vi elsker damer. Ja. Vi har begynt å ha damegjester siden du var her sist. Ja, jeg så det. Ja, ja. Var det en damer som trengte noe, en handyman? Det er ja, Caroline Ditte var jo her rett før podden. Hun skulle ha hjelp med noe rør. Det er som Mooly Rockboy sier i den nye sangen sin om damer. Folk skal alltid at vi hater bitches, men vi elsker damer. Det beste jeg vet er når rumpe rister. Yeah. For vi digger damer. Ja. Men vi er glad i damer. Jeg har en dame på veggen her. Eller, ja, halvveis i hvert fall. Du henger der. det er Tina Bettina. Ja, Tina Bettina, ja. Men klarer du å få dem til å spy? Da er det med maskulin og macho. Ja, de spør som faen. Ja. Men jo, jeg har lyst til å høre med da, det med treningsprogresjon, søvn og alkohol, og proteiner og sånn, det er veldig sånn... Hvertfall alkohol har jeg fått litt øye opp for noe det siste. Ja. Har du roet ned drikkinga? Ja, for hvor mye... Jeg hørte i Cube Man podcast, hvis du har hørt på. Ja. Hvor,
hvordan han snakker om når du tar over 2 enheter i uka, da ødelegger du søvnen, og da får du ikke dyp søvn, og da restituerer du ikke like bra. Og det da, henger sammen. Da fucker du. Ja, da kan du like opp at... Ja, du, nei, ja, 2 enheter i uka? 2 enheter i uka, ja. I uka så ødelegger du nattsøvnen din. Og hvis husker du ikke vi snakket om sånn, ja, hvis vi virkelig tar det ut en dag, hvor mange enheter drikker 20? Du? 20? Ja, 20, det blir jo fort det. 20 lett, ja. Ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja. Det er ikke bra å drikke så mye da. Nei, men, og jeg husker jeg regnet på det, det der når du drakk på, i, på Crazy Kangaroo der, den der afterskin, vet du. Hvis du, ja. du sa vel at du hadde, ja, gikk i reivi da, og hadde 25-30 enheter, og det får man 4-5 tusen kals, vet du. Ja, det mye tomme kalorier, og legger seg rett på magen. Og, og det, legger, det går, ja, uansett om du har trenet da, så legger det seg ikke på, det, det legger ikke musklene. Det, det går ikke musklene. Du ser ikke en bodybuilder som drikker alkohol og sånn heller, så nei, jeg har ikke drikket på 10 år omtrent da, så det, jeg kjenner ikke, jeg kan ikke relatere til det. Men da skjønner jeg liksom ikke helt hva du gjør. Nei, har du bordet uten? For meg så er alkohol og drikking i helgen og sånn, det er så stor del av det. Selv, det. Men ja. Du har jo, kanskje store del av din krets er på en måte sånn, det er bare ut på en måte i helgen da. Fordi jeg, ja, det litt sånn omgivelse og miljø ja. Også. For jeg føler det gjelder de fleste, at de drar ut hvertfall en gang i uka. Ja, men når jeg var sammen med Victoria da, Jeg var aldri utomtrent. Nei. Altså sånn, jeg var det ikke bare. Ja, vi chillet, og da var det par middager der, og jeg, og, eller møtte andre folk, og så sånn, da var det helt andre ting da. Så jeg kan skjønne det at det, altså sånn, det er jo ikke bare alkohol på en måte for alle gøy da. Nei. Men hvor mye det fucker opp for gains, det er faen meg overraskende ass. Ja. Fordi søvn også, det har mye, og det har jævla mye å si ass. Det har det. Det er ikke bare viktig for sånn velvære og energi og sånn, men det, ja, det er, du får dårligere kroppssammensetning, mer fett og mindre muskler. Ja, tenker du mye på det? Sover du mange timer nå? Jeg sover jo 7 timer. Gjør du det? Ja, nå har jeg jo vært mye stiv i kropp og ledd og sånn på grunn av autoimmuner. Ja. Sånn da, ja, det er litt kjedelig det. Det tærer litt på at først så pleier jeg alltid å være stiv i kølla om morgenen, så er du stiv i ledda om morgenen. Da føler man seg som en 78-åring, så det tærer litt på syken og sånn det, at man er litt ekstra stiv i ledda, men jeg prøver å sove godt, jeg gjør det. Det er viktig. Ja, 100%. Hvis man har vondt i ryggen, også, så verste man kan gjøre er å fortsette å ligge i senga og sin syn på seg selv, det er å bevege seg. Om det så bare er å gå fra senga til kjøkkenet, eller prøve å gå en tur og sånn, så er det viktig å holde kroppen i gang. Bevegelse er en veldig bra medisin, veldig undervurdert. Søvn og bevegelse, ja. Det får man gratis. 100%. Og sånn med proteiner og sånn, for det veldig sånn der, du skal ha deg så mye, eller du skal ha deg så mye, eller ja. er det noe sånn, har du noe basisregler? Ja, det er vel sånn der? Tommelfingerregel, som er 1,8-2,2 gram per kilo kroppsvekt. Ok, ja. Så sier jeg at man veier 100 kilo, altså mellom 180-220 gram. For de som trener mye styrke og vil bygge muskler, så er det mer enn rikelig nok. Ja. Jeg trodde at kroppen ikke klarte å ta inn så mye kalori. Nei, jo mer muskler du har ofte, jo mer proteiner klarer du å ta i deg også. Og husk at man bruker ikke bare proteiner til å bygge muskler. Det er negler, hår og sånne ting også. Det er jo aminosyrer. Ja. Bygger, ja. Hvis du faster og spiser kun 2 måltider om dagen, klarer du å ta like mye proteiner da? Eller ja, må du spise jevnt? Det er sånn personlig preferanse. Det viktigste er sånn total kaloriinntakt av om man spiser 3 måltider eller 6 måltider. Så er det sånn, ja, kanskje hvis man har 6 måltider, så føler du at du klarer, og litt mindre, så at kroppen klarer å fordøye det bedre. Men hvis de som funker med 3 og klarer å spise mer 3 ganger om gangen, så er det ikke noe feil med det heller. Ja, for de sykeste folka spiser midt på natta, sånn. Ja. Står opp på natta for å spise, du har ikke vært der, du. Nei. Eller jo med shake, da. Jeg har gjort det, drikker shake, men da... Det er sykt, du har det. Ja, jeg har det. Hadde protein shake ved senga, og så... Der, og så pisse, og så gå og legge seg igjen. Så det, jeg har vært der, jeg også. Det er mentalt. Da, for at jeg ikke klarte å spise nok, og få i meg nok kalorier sånn på dagen. Da. Så, det, okay, så det er bare derfor? Ja, det er bare derfor. Det er ikke det å tilgjøre på mat hele døgnet? Ja, nei, okay. Det er ikke det at da var jeg ikke sulten. Jeg var egentlig ikke, men det var bare for å tvinge seg. Og, du går og småkvalm og mett hele tiden bare? Ja, det er veldig ubehagelig. Så jeg vil, sånn som nå, jeg liker egentlig mer sånn, kaller det shredding eller cutting, for da er du litt sånn småsulten, og da høy appetitt. Jeg synes det er bedre enn å kontra bulke, å være mett og fortsatt spise mer mat, det synes jeg er verre. Ja, for sånn force feeding og liksom at du er mett og så er det mat og så vet du at jeg må spise dette for å bygge mer muskler og bli større, det synes jeg ille, det er det vanskeligste. Ja, for det er helt jævlig å være for mett, altså, siden du var her siste gang så hadde vi jo en kalori-challenge, ja. Hvor jeg fikk 1 krone per kalori jeg klarte å spise i løpet av en arbeidsdag da, ja. På 8 timer. Ja. Og da fikk jeg meg akkurat 10 000 kalorier før jeg spøy. Ja.
Det er ille. Det er heller bedre å kjenne på den følelsen at du er liksom, nå har jeg lyst på mat, ja. Kontra at du er stappmett. Spis det man spiser jævlig. Men, men det som er digg med å bulke på en måte, er at du ser veldig progresjonen i gym, på gym. Ja, du blir mye sterkere og fyller ut t-skjorten og sånn da. Men så må du finne grensen på at ikke blir for mye fett man ligger på seg da. I hvert fall hvis man tenker bygging og sånn. Men hvor mye spiser du på det meste? Det, jeg tror du sa det sist, men hva var det? Jeg har jo spist over 10 000 kalorier og sånn flere ganger, jeg også. Jeg har det, men da, da er det ikke clean mat da. Da er det jo is og pizza og burger og sånne ting. Men jevnt og trutt 6000 kalorier. Ja. Åh, fy faen. I stort sett kylling og is. Jevnt og trutt. Jevnt og trutt. Jevnt og trutt, tre dagsbehov for vanlig mann liksom. Åh, fy faen. Det er mye ass. Det er mye mat. Men nei, det er... Men ja, jeg skjønner da. Det virker som om du har bulka i mange år. Ja. Så kroppen har gått av å sunt for helsa sånn, og gå ned skjedd. Men det viktigste er man fornøyd med seg selv. Så har man 20 kilo ekstra, bli og happy, kjør på. Ja. Så som det er sommeren, så betyr det ikke at man må shredde. Bare for å se, gå på stranda, uansett hvilken kropp man har. Ja, så, det, ja. Så det må ikke ha sixpack for å gå på stranda. Men har du selv lyst til det, så kjør på. Hvorfor tror du det er så mange som ikke er fornøyd med seg selv? Sammenligner seg med andre. Ja. Sammenlignende bruker sosiale medier og ser på kompisene sine og sånn, og hvis de har litt sånn smådårlig selvbilder eller selvtillit fra før og så sammenligner seg med andre, så går det utover deres egen psyke da. Så ja, det er derfor å sammenligne seg med andre. Jeg tror det er derfor absolutt altså, det er ikke så lett når de ser bare spill av oss etterpå, så er det sånn jeg kjenner en kroppspresse og krenkelsen begynner å komme. Men det er noen ting som på en måte sånn. Det er jo kanskje litt tilbake til å snakke om at det er alltid noen som drar det ekstreme ut av det. Ja. For det er jo noe, synes jeg da, i hvert fall, jeg kan jo kun snakke for meg selv om mitt liv, hva det har hatt, men når jeg ser på filmer som liksom, eksempler, American Psycho, han Patrick Bateman, ja, ja, ja. Hvordan Christian Bale er i den filmen, liksom helt griseskjødda, eller hvordan man er i Batman, er jo topptrent der, eller liksom kroppen til... Ja, til skuespillere når de er i sånn topptrent roller da. Det er motiverende å se på, synes jeg. Og det er sånn, ok, men det har, en sånn fysikk har jeg lyst til å ha liksom. Og det å forandre fysikken din, det krever disiplin og dedikasjon. Og det kan man også ta med på andre aspekter i livet. Så tenker, folk tenker liksom bare den fitnessproblemen, spise, trene, sove, spise, trene, sove. Så er disiplinert med det. Så kanskje det som en businessmann eller andre aspekter i livet, at du har den disiplinen i bånd. Ja, så det er veldig mye mye positivt å dra med seg det, og det ser kanskje ikke folk unnatt fra eller skjønner det, men spiser du fast, trener og sånn sunt også, du er disiplinert, disiplin kan du komme veldig langt med i livet, kan du bli millionær, disiplinert, ja det er mye man kan bruke med å være disiplinert og dedikert med. Ja, 100%, og sånn som jeg, så da er det noen som ser det bildet når du står i barest der da, og henter ut, og ja, det, der blir jeg liksom, eller der blir man, det er kroppspress på å se muskuløs ut liksom. Ja. Ja, noen tenker kanskje det, men jeg har inntrykk av at de fleste måtte se på det som at okay, det er motiverende å kunne måtte jobbe mot og bygge det jeg også, en sånn fysikk. Liksom. Ser jeg folk som er bedre trent og større og sterkere og muskuløs, jeg tar det som motivasjon. Jeg går ikke sjalu og hater på dem for det. Ah, nei. Ikke sant? Det er, man må ha den tankegangen. Det finnes alltid noen som er bedre enn seg selv, så du ikke hater på dem for det. Se på det som motivasjon. Det er også hva man sammenligner seg selv andre med da. Når jeg ser deg i bare, så tenker jeg ikke, ja, åh, for faen, sånn skal jeg bli. Må være litt realistisk også, ja. Jeg skjønner at jeg gidder egentlig ikke. Bli en bedre versjon av seg selv. Det finnes alltid noen som er bedre, større, sterkere og flinkere, men så lenge man selv ser progresjon kroppslig eller mentalt eller andre ting i livet, så er det viktigste. Så... Og, men faen, hadde ikke du masse skjegg før? Jeg hadde masse skjegg, ja. Da så det faen meg som sånn, vært i krigen nesten, sånn gigantisk og mye. Jeg synes det er litt sånn kult med litt sånne der rå forandringer da. Ja. At liksom man for eksempel har mye skjegg og så, og du har skinner deg plutselig. Og man blir litt sånn sjokkopplevelsen. Sjokke litt. Og så, ja, jeg gjør det. Endrer litt på ansiktet litt iblant. Ja, ja, men kult. Men det er det man ser fortsatt da. Det der, nå motiveres, kjenner jeg selv litt av sånn, ok, det er sommeren og jeg har litt hår igjen. Hvis jeg blir, da blir griseskjødd da. Ja. Og så har jeg noe... Vi har ikke vurdert å begynne med... Nå har vi ikke strammet inn magen da. Hæ? Du har ikke vurdert å begynne med OnlyFans? Nei. Ja, okay. Er du sikker? Ja, jeg... Ja. Tror du kunne tjent mye penger på det? Jeg kunne tjent mye penger på det, men nei, det er noen moraler og verdier i det, og så
Nei, det ikke noe for meg. Da kunne jeg, like gjerne drømme porno. Du en vandrende thirst trap. Ja, det takk. Det for mye blikk og sånn. Men da får heller de som får en bit av meg, de får føle seg heldige. Har jeg flekka ræva av tusenvis av folk på Instagram og, eller på sosiale medier sånn, så blir ikke så spesielt for de som... Det kan være gammeldags holdninger, men jeg skal ikke ha noen defense. Hvordan går det på damefronten da? Man merker du endring nå som det har blitt cut? Ja, jeg får mer likes og kommentarer og meldinger og fra damer. Du gjør det? Ja, det gjør jeg. Damer liker mer sånn der... Shredda look. Fordi dadbod var jo en greie. Det kanskje fortsatt en greie, men at damer blir litt usikre når de ser foretrente gutter. Merker du noe til det, eller er det... Bullshit. Nei, jeg vil ikke si om jeg usikre, men jeg i hvert fall mer kåt. Det blir det. Usikker på andre følelser kanskje, men ja. Ikke kåtskapen. Nei. Nei, altså det mer oppmerksomhet, det er det. Og det er ofte mange av motivasjonen til gutta da, til å for eksempel bli shredda eller bli bedre. Altså, liksom, det er oppmerksomheten fra damer. Men i realiteten så får du mye oppmerksomhet fra gutta. Litt sånn bra gains pro. Det liksom de fleste bra gains pro, så det liksom trener og så... Så er det viktig å trene også for sin egen del, selvfølgelig, uansett, det er det viktigste. Men så har de liksom forhåpninger at nå ser damene så mye på deg, så er ikke alltid det stemmer. Kan det være gutta som beundrer Gatesa eller at det har gått ned? Ja, i Norge men det så begynner du å trene for gutta, vet du. Jeg trener for gutta. Det er det noe veldig. Det er ikke bare konkurransen, vet du, så får du enda mer testo og så... Ja. Ja, det er å bygge hverandre opp. Men, og det som så fucka i Norge, vet du, ja, ok, det shredder som faen i 6 måneder å gå gjennom det terrorhelvete for å få foran deg i fettprosent alt sammen, og så regner det og kaldt hele sommeren. Ja. Du må gå i hoodie, liksom. Ja. Får du ikke vise det, se? Eneste man da ser, begynner det med OnlyFans, da, vet du, for å vise det. Der var det. Gå rundt liksom sånn her. Ja. Under hoodie, for da har du litt fettprosent. Ja, men så får du ikke vise det. Det mange som trener litt sånn i smug, ass, når du drar ned på skyvåpen og sånn. Fitti fader, jeg synes folk der bare er smashing, alle sammen. Men det er bare de som er nitrente som trener i baris, vet du. Ja. Fordi hvem andre er det som egentlig trener i baris? Folk er rippa som faen. Men ja, det er kanskje sant. Det er det øverste prosenten som vil trene. Fordi du ligger på utstilling og trener, basically. Det på ja, Tjuvvålmen handler om to ting, vet du. Åja, hva er det? Å se og bli sett. Ja, det er det. Hadde jeg vært utrent og ikke sett så bra, så hadde ikke jeg hatt selvtillit til å trene der i baris. Nå sier jeg ikke at jeg har... Jo, og da jeg sier jeg har selv lyst til å trene her i bare sånn. Ja. Trene selvtillit kommer inn etterfra. Hæ? På Sjuvammen? Ja. Muscle Beach? Ja, fordi de som trener her i bare er jo mest sannsynlig veldig godt trente. Ja, men nei, jeg mener de som bare henger der, de som bader der i sommeren. Åja, ok, ja, jeg trodde det var mulig å trene ute der, ja. Og det er også det, ja. Det er bygde, kanskje, det? Nei, det er på Sjuvammen, ja. Ja, ok, ja. Ja, sant det, folk trener der. Men det er sant på stranda, ja. Ja. Ja, hvor mange som er trente der. Jeg tenker det hver sommer bare, boom. Ja. Damn. Hvor men, var disse folka? Man legger merke til det når du går forbi av topptrente, vet du. Ja, det er klart. Det er sånn, oi, hva faen det er, ja. Og så går det kanskje 5 minutter, og så, oi, hva faen det er, enda en topptrente. Det er en dude på satsene på Solier som er så jævlig ripped. Han må, det kan være litt sånn der Ex on the Beach dude... Jo, det kan det være. Han er i miljø. Ja. Jo, jeg tror kanskje det. Han vet hvem han er. Han vet veldig godt hvem han er. Jeg tror han må ha 3-4% kroppsfett, ja. Ja, jeg vet hvor godt man er, da. Ja, hva er det? Hvem er det? Jonathan. Ja, er det ikke da? Jo. Jeg tror Jonathan kjenner hun. Faen, han har ripped, ass. Er du venn med han, eller er du fiende med han? Kjenner du? Nei, jeg er ikke fiende med noen, ja. Han er faen, han har ripped, ass. Ja, stor respekt av det. Det er liksom sånn, de blodordene der, det er... Ja. Altså... Jeg kunne hatt en, hva heter han, sånn der, ja, det er han, ja. Ja. Det er han, ja. Sånn der, hva heter det, sånn der hjernebandasje, nei, sånn bruker for å feste ting med. Sikkert jeg kunne tatt livet han med en sånn, og bare stikke, hør du på en av blodårene hans. Så, det er en sykepleiers drøm, det der, da blodprøver på han. Ja. Kan du klare det i blinde? Stikke. Ja, det er kult. Det er damer også, de liker Wains, vet du. Men det er Wains har fått mye spørsmål. Det er lav fettprosent, og så er det genetikk i det, og så har litt muskelmasse. Da. Så, kreatina, får man Wains av kreatin? Nei, ikke, du får ikke det. Du får litt mer trykk og fyllighet og muskulatur. Da. Men ikke noe som er Wains av kreatin. Men går du på kreatina? Ikke nå, faktisk. Du ikke det? Nei. Jeg bruker litt sånn. Er hovedfokus å bygge muskler og sånn, så bruker jeg det. Men jeg vanlig ikke hele tiden ellers. For jeg har hørt at det er bra for hjernehelsa også. Altså, det har noe med noe okay. Forsida av hjernen. Jeg hørte det i en eller annen
podcast, at det er bra for det. Ja, ja, det er nok mye som er bra for hjernen og ikke omringe seg med idioter og sånne ting. Og, jeg vet ikke, jeg har ikke sett den studien. Jeg vet ikke. Nei, men det er jo, faen, det er vel også lett at det er det mest forsket på sånne der, kosttilskudd, ja. Kosttilskudd i verden. Ja, ja. Det er det. Det er sykt, altså. Så der kommer litt sånne dårlige myter at man mister hår og sånt av det, men det er bare bullshit. Akkreatin? Ja, det er mange fått spørsmål det. Man kan miste hår av det, men det gjør man ikke. Men man mister hår av test, gjør man ikke da? Det er genetisk. Ok, ja. Miste hår og sånne. Så si for eksempel at du hadde kommet til å miste hår uansett, så kanskje hvis du begynner med testo eller steroider, så du mister fortere da. Ja. Det gjør det. Men og noen kan, ja, det er genetisk hovedsak. Noen mister det, noen mister ikke det. Ja. Mm. Ok, ja. Fader. Oh, nice. Nei, jeg føler jeg har fått sugt hjernen din tom, ja, nå. Nei, det er bare hyggelig. Det er kult å bruke kunnskap og lære litt. Men hvis man har, vi har mer kunnskap også, så ser du selv litt treningsplaner og sånn også. Treningsprogram og kostholdsplaner og spørsmål. Og bare har du spørsmål, så bare send meg en mail. Det står i Instagram-bioen min, så svarer jeg. Så jeg liker å svare på PC-en, på mail og sånn, på DM og sånn, og sitte og skrive sånn i hytt og pine, det orker jeg ikke. Nei, det skjønner jeg. Du har jo sånne enorme fingre også. Enorme fingre også, så sitte på PC-en og da, hvis folk har spørsmål sånn, så svarer jeg med glede av opprinnelige spørsmål. Så, ja. Hva er det du egentlig bruker tiden din på nå? Ja, nå er jeg gründer, noe sånn som Oscar. Du er gründer, selger merch. Selger merch, og så... Sponsa kreatin. Ja, så er det sånn, så trening og kost og sånne ting hjelper deg, og så har jeg et agentbyrå da, management. Du har det, ja. Så det er tre inntektskilder, og så jobber jeg litt sånn, skal jeg begynne å jobbe fysisk i butikken til Tommy Nutrition, og så det er mye muligheter man kan gjøre, det er bare kreativ. Har du et managementbyrå? Ja, det har jeg. Hvilke da? Influencer Value. Er det du som har det? Ja, jeg har det. Du har ganske mange profiler der da. Ja, der har vi profiler. Det er du som eier det. Nei, jeg er bare med i managementet. Ja, sånn ja. Ja, jeg har du er eider. Nei, jeg eier ikke det. Du sa at du drev det, ja. Nei. Dem, ja, samme, eller inntektskilde via dem da. Det er veldig praktisk da, ass. Så kan jeg styre med det jeg synes er moro. Kan de ta mail og sånn som din Gjølle driver med ting. Det er ding, ass. Han styrer det kjedelige som vi synes er kjedelige. Så er vi profilene. Og det er ding det, ass. Så overlater det til proffe. Ja. Nei, men jeg har egentlig plukket deg tom, ja, for det jeg lurer på hvertfall. Er det noe mer du lurer på, sånn det? Ja. Er du noe på hjertet, eller noe du vil si, eller spørre om, eller? Vær glad. Viktigst er helsa uansett. Om du har litt for mye fett på kroppen, eller shredding og sånn, så prøv å trives i egen kropp. Det er det viktigste. Mm. Helt enig. Det er egentlig det. Så kalorier og proteiner og alt sånn. Ja, mange synes det er, men synes man ikke det er interessant, så er det ikke noe vits å bli krenka for, eller bare ikke høre på det. Ja, gjør det like. Så lenge man er lykkelig i sin egen kropp, og vær det selv. 100% enig. Det er det som er viktig. Veldig fin ord å avslutte med. Tusen takk for at du så på. Ja. Husk å abonner, så snakkes neste uke. Prekkas. Ok. Hei. Ho! Ja, veldig fint.